begavet man har hatt gode taler, da fikk jeg hjertet til om. Ja. Og du liker tanken på at det, på denne sørlandske hovedvei, et eller annet sted så ligger det et bedringes... Jeg kikker alltid, jeg har et redaktør fra det området som vi bamlet kampen, ja, som blir etter ledig og videre. Du kikker alltid dette med? Ja. Jeg kikker både til høyre og venstre. Det gamle er alt. Det ligger ikke særlig under drømmen. Nei, så du har ikke lett noe mer enn det? Nei. Men liksom, nå nærmer vi oss jo da, på en måte. Dette er jo mennesker som, altså, du har selv minner fra din humor, Birgitte, deres, altså hans kone. Hans Kleitan, møter du han? Nei, nesten bildet han. Og samtidig at det nærmer seg din egen tid, og samtidig... Jeg ser bildet av det, fordi at han hadde fem halv uavlag på fengen hjemme hos oss der også. Og da synes jeg han sitter og skriver og leser, så han gikk nesten som... Han gikk nærmest og skulle... Sånn, de klette øyne faktisk, men det ville fått trafikk. Og det var han ikke, han var bare en forhold til besær. Men han må jo ha hatt en strand imot intellektene, selv om det bare har vært noe det. Han er altså ikke resultaten etter kristne naturlige spiller. Det er ikke maten, stranden.